Celsius og Starlight Lines, rute 350 til Trondheim. Om få minutter vil vi begynne ombordstigningen. Vi vil begynne ombordstigningen gruppevis. Din gruppe er vist på ombordstigningskortet. For smidigere ombordstigning ber vi deg om å gå ombord når din ombordstigningsgruppe blir ropt opp. We are now ready for priority boarding and invite our Eurobond Steinmetz Gold and Star Alliance Gold members to board first. Your boarding card is marked with Group 1. If you are not in boarding Group 1, we kindly ask you to step aside. Melding til alle Oslo Lufthavn. Av sikkerhetsmessige grunner bør vi deg passe.